Hei sann, mitt navn Per Arne Godjo. Jeg førstelektor IKT ved Handelshøyskolen Nord. Og jeg er interessert i å si veldig kjapt litt om min personlige erfaring med det å integrere digitale medier i undervisning. Og la oss med en gang si at vi kan glemme begrepet IKT. Det er like gammeldags og inntilsigende som data. For nå er alle disse verktøyene som utgjør, la oss kalle det internett, bare for å ha et enkelt begrep som alle sikkert har et forhold til, en del av vår mediehverdag. Derfor snakker vi om digitale medier når vi snakker om det å bruke IKT-verktøy i undervisning. Før jeg begynner, så la oss se litt igang på det sosiale medielandskapet. Dette er for 2015, vil også gjelde for 2016. Twitter og Facebook er fortsatt de to største verktøyene. Twitter har jeg selv brukt faglig, og det er et ypperlig verktøy både for å presentere fagstoff, lenker til interessant fagstoff og kjøre debatt mellom faglærere og studenter, også mellom studenter og andre fagpersoner. Vi ser at fire viktige stikkord her, publisering, deling, det å jobbe i nettverk og diskusjon. Det er altså disse fire stikkordene som på en måte omfavner bruken av sosiale medier. Ring nummer to fra midten er interessant fordi at dette er verktøy som er knyttet til smarttelefoner og som barn og ungdom bruker ganske aktivt. Så lærerstudenter bør kjenne disse verktøyene. Ikke bare at de er der og at de kan brukes til moro, men hvordan bruker de i en pedagogisk sammenheng. Professor Retteberg Walker, for instance, ved Universitetet i Bergen, bruker aktiv Snapchat for å kjøre små videoforelesninger, for eksempel. Og det er en innovativ bruk av Snapchat. Utfordringen er å aktivisere studentene, for selv om studentene er aktive mediebrukere, og bruker det for moro, så betyr det ikke det at de frivillig vil bruke det faglig. Altså, du kan godt ha en forelesning med lyd og bild og tekst i en blogg, og lagt opp til at studenten her kan kommentere og diskutere i kommentarfeltene, men det skjer veldig sjeldent. Du kan legge opp til faglig bruk av Twitter, og håpe at studenten vil bli en del av debatten som du kjører der, men det skjer ytterst sjelden. Og man kan bruke studenter for å være med å bygge en fagdatabase, en fagwiki. Og dette gjør de kun hvis de får det som arbeidskrav. De gjør det ikke frivillig. Sånn at det er sånn at de fleste studenter, min erfaring, har en slags og på å si sperre mot å bruke disse verktøyene faglig. Og det er jo fordi at de ser på det, ikke på det som fagverktøy, sant? De ser på det som underholdning. Og dette er for øvrig en internasjonal utfordring. Det gjelder ikke kun i Norge og for norske studenter. Og det betyr jo noe for hvordan vi skal bruke disse verktøyene. I perioden 2006-2008 så var jeg ytterst aktivt med å bruke blogg, YouTube og Wiki som publiseringsverktøy for forelesninger. Altså tekst, lyd, film, integrert også med lenker og pekere til annet fagstoff. Det som vi opplevde var jo at dette i stor grad ble ex-katedra-forestillinger, altså monologer. Så jeg tok i bruk Second Life, som var en virtuell verden, som nå er nesten helt ut av bruk, tror jeg, i hvert fall ikke så populær. På den tiden var det flere universitet og til og med ambassader som hadde en virtuell tilstedeværelse der. Og der tok jeg med studentene ut, og vi kjørte forelesning i form av diskusjon av ulike tema. Nettverk, datasikkerhet, identitetstyveri, alle disse tema som passer veldig fint i Second Life. Utfordring for lærerutdanning er jo for eksempel hvordan kan man undervise i det å oppføre seg online når man ikke synlig som seg selv som en person, men som en avatar, for eksempel. Når man bruker disse verktøyene kan man også jobbe internasjonalt, og jeg har selv, sammen med flere andre ved det tidligere miljøet ved Høgskolen i Nesna, drevet med internasjonal undervisning ved hjelp av disse verktøyene, så form for Erasmus-studier online. Og det er jo slik også næringslivet bruker disse verktøyene. De bruker ikke masse penger for å møtes personlig ved hovedkontoret. Nei, de bruker sosiale medier for å drive læring innad i organisasjon og som møtevirksomhet og utveksling av informasjon. Og det er jo noe vi også universitetet bør gjøre.
Nå så jeg fortsatt opptatt av Twitter, blogg, bruker SoundCloud for korte lydforelesninger, Paperly for å lage faglige aviser og QR-codes, som kan ha en rekke ulike funksjoner, blant annet lenker videre til videoinn. Vel, hvorfor driver vi med dette her? Jeg kaller det å nå studentenes hearts and minds. Og hele hensikten er jo å øke læring, altså løfte den enkelte students læring. Takk for meg.